Vi har 6 gamle mobiltelefoner. Så er det opplegg å kaste 5 av de oppi den bøtta du ser der. Kreativiteten var stor på standene på Frisk Askers nettverksdag. Bra. Det er godkjent. Det er godkjent. Over 80 utstillere fylte vestibylen i Asker Kulturhus for å vise seg fram og knytte kontakter med de andre partnerne. Det er engasjerende, produktivt, mye hyggelige mennesker, bra nettverking, så ja, veldig, veldig bra altså. Og noen hadde til og med tatt med seg en bil. Det er jo, i mitt hode, så er dette Norges beste nettverk, uten tvil. Hvorfor det? Nei, det er måten de legger opp hele samlingen på, ikke minst. De har fått til enorm omkrets av, og for, ikke minst forskjellige typer mennesker, da. Forskjellige typer firmaer, som er med på å spille både Frisk gode og oss andre i gruppa gode. Så jeg er superfornøyd med å være her. Det er veldig bra business. Jeg tipper at i år så kommer vi til å omsette innad i nettverket for et sted mellom 6 og 7 millioner. Og så handler vi for et sted mellom 3 og 4, tenker jeg. Begynner å bli stort et nettverk, da? Begynner å bli kjempestort. Bare nå i januar så er det vel en 6-7 nye sponsorer som har kommet inn, så det fungerer jo, da. Kjemper å møte inn. Veldig bra med møte med andre selskaper og den connection vi har fått. Det er superbra. Det er foredrag, altså. Ikke minst kjempeforedrag. Inspirerende. Lærerikt. I teatersalen fikk de 300 deltakerne servert inspirerende og morsomme foredrag. Tilbake litt tidlig og begynne å drikke. I tillegg så var Askers ordfører kommet på besøk. Jeg tror dette er et helt unikt nettverk som de har fått til, og det betyr mye for Asker kommune også. Her skapes det verdier på tvers med lokale bedrifter. En del av dagen var avsatt til møtecup. Nå har jeg akkurat hatt 3 møter inne på møtecupen, som var veldig positive. Og da får man snakket litt mer konkret jobb med de man kanskje har sett over lengre tid, men aldri har hatt anledning til å snakke med. Hei, hvordan har dagen vært? Det har vært en fantastisk dag. Noe av det mest interessante nettverkssamlinga jeg noen gang har vært på. Ikke bare vil folk kjøpe, men liksom, vi har jo mye å selge til hverandre også, sånn at da går det gjensidig for alle partnere.